Nå begynner du å bli flinke til å starte den her og sånt. Jeg følte jeg kjente hvor du var bak hele tiden. Så bare, ja, så det går så sakte ut at... Ja, det er jo ikke helt mange ganger i lag, og vi kjenner jo hverandre og ringer inn og ut kompen. Ja, og det er så deilig. Det er sånn... ja. Resten er bare på. Det er bare å trykke på mitt knapp da. Thank you.
kommer det fram med blomster og smålen og alt mulig oppover det her. Det er kult. Der funker det. Once again. Let me show you how it's done.
kult. Det ser vi jo. Jeg kommer ikke over at din første kjellingetur var i kjellingen. Det er kjellingen. Det er den heiteste ringen jeg har opplevd. Ja. Nå ser jeg han til hvor små presidenten blir her. Han begynner å rydde vei for... Kul vei, takk. Yes. Men vi så det at det var på tur for å stenges. Så det var... Det sa han på briefing nå. Da ser vi hvordan det er. Kommer tilbake til kortvisen da. Det er litt små farler, men... 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja, vi begynner å skrusse opp her nå. Selv om det piper, så er det ikke nødvendigvis konsistent der, for det er så jævla sensitiv at jeg satt og jukka meg ned 100 meter og trodde at det er 1-0 da. Ja. I forrige dag. Ja.
der var dårlig landing av meg. Ja, men jeg var halvt til 1 sekund for kjemmer og skål landet, så det var en kjemmer. Men det var innenfor. Once again, like a pro.